TV er gjort mulig av Tekvernland & Sønner AS. Vi snakker nå med Lars Helge Myrseth i Sandnes menighet. Og i Sandnes kirke der foregår det nå en kunstutstilling. Og det er litt uvanlig. Hva var det som var årsaken til at dere satset på kunstutstilling i kirka? Det er vel egentlig ikke en kunstutstilling i vanlig forstand, men det er vel fra vår side heller et ønske om å gi nye dimensjoner til gudstjenesten, til menigheten her. Det er jo sånn at vi i kirka har mange estetiske virkemidler, for eksempel innen musikk og på andre områder. Mens dette som har med utsmykning og kunst, det blir veldig fast, fordi at vi har de faste altertavlen og andre kunstarbeid som står der hele veien. Men vi fikk nå et tilbud fra kunstneren Magne Haugestad om å låne fra han 10 bilder som han har lagt med sakrale motiver. Og det synes vi var en god anledning nå i julehøytiden å gi menigheten anledning til å kunne tenke over julens budskap og med de inntrykkene som bildene hans gir. Det var bildene til Magne Haugestad, men det finnes mange andre interessante ting i denne kirka. Ja, som alle andre kirkehus er jo også Sandnes kirke utsmykket med kunst, og vi har jo denne altertavlen som er en kopi av det berømte bildet til Tidemann, som heter Oppstandelsen. Men vi har også mange flotte arbeider her som er lagt av den lokale kunstneren Ståle Kyllingstad. Glassmalerier, trearbeid i prekestol og skulpturer av tre. Og det samme gjelder også døpefonten som også han har lagt. Det er klart at dette med kunsten i et kirkehus, det er sånn som er med å understreke noe av det som er kirkens budskap, og kan være til meditasjon og til hjelp for kirkegjengerne i gudstjenestebesøket. Og vårt håp med å utstille mange bilder, det er at også disse kan bidra til en sånn refleksjon blant de som innom kirken vår denne jule- og nyttårshelgen. TV er gjort mulig av Tekvernland & Sønner AS. Legg alt i bord, ta det med ro, ta det med ro.